kveld og snakke om karma og reinkarnasjon. Også når vi tar opp et tema som karma og reinkarnasjon, da kan det hende at noen av dere tenker at vi skal prøve å finne ut ting som hvem vi var i et tidlig liv, for eksempel. Selv om det kan kanskje være veldig interessant, er det ikke det vi ønsker å gjøre nå i kveld. I kveld ønsker vi å ha litt annen innfallsvinkel, og det er for å virkelig komme til en dypere forståelse av hva karma og reinkarnasjon egentlig innebærer. Og for å komme til denne forståelse vil vi se på karma og reinkarnasjon fra sjelens perspektiv, i stedet fra kroppens perspektiv. Men før vi skal gjøre det, må vi først og fremst si litt om et universelt prinsipp som ligger inni oss. Det er faktisk noe som er så naturlig at det finnes i alle store religioner og også i mange filosofier. Og det disse sier er at vi er alle bærere av en guddommelig gnist. En gnist som får oss til å lengte tilbake til vårt opprinnelse, eller vårt opprinnelige opphav, som er laget av total fred og fullstendig frihet i kjærlighet. Dette er det guddommelige prinsippet som har fått mange forskjellige navn i de ulike religioner og filosofier, men det er akkurat det samme alle snakker om. Og det er noen ganger lignet med en guddommelig blomst eller frø, eller en gnist som vi bærer inn i oss, mens vi har, ifølge alle disse religionene og filosofier, ved siden av denne gnisten, denne opprinnelige gudsgnisten, eller åndelige gnisten, eller åndsgnisten, som vi skal kalle det nå i kveld, ved siden av det har vi også en sjel. Nå er det veldig mye vi kan egentlig si om sjelen, men vi skal ikke snakke særlig om sjelen nå i kveld, eller vi skal ikke, sjelen skal være del av det vi snakker om. Men, så vi vil egentlig oppsummere kort hva sjelen egentlig er. Så for å oppsummere sjelen kan vi si at denne er et uttrykk for summen av den vi er. Og vi bærer denne summen som et energifelt rundt oss. Så vår sjel er den vi er i sin helhet med alle gode og mindre gode sider, som er på en måte en energetisk signatur som vi bærer med oss. Så her er vi da, som individer, i vår inkarnasjon med våre guddommelige gnister, våre åndsgnister, som er fanget i forskjellige sjeler. Opprinnelig var sjelen et uttrykk for det åndelige gjennom vår åndelige gnist. Så sjelen, kan vi si, var opprinnelig i total harmoni med ånden. Vi kan se sjelen egentlig som et slags, at det var opprinnelig sett, et slags medarbeider. Medarbeider som strålte egentlig i harmoni med den opprinnelige ånd, med det guddommelige prinsippet som vi har inni oss, dette åndsgnisten. Men på et eller annet tidspunkt begynte vi å forbinde oss til den energien som var utenfor oss, det som vi skapte, det som kom gjennom oss, som skapte egentlig denne verden. Det ble egentlig det som vi fikk mest fokus på. Så vi begynte å forbinde oss til energien som la utenfor oss, i stedet for det til denne som strømmer fra åndsgnisten. Og fordi at vi begynte å forbinde oss med det som lag utenfor oss, ble vi fanget av skapelsen.
Hvis vi går veldig dypt inn i dette, da kan vi egentlig si at vi ble fanget eller innkapslet av vår egenskapelse. Og da finnes det mange historier om dette, som Narcissus. Også en gnostisk bok kallet Pistis Sophia snakker om det. Vi finner egentlig samme historie i Bibelen, når de snakker om syndefallet fra paradiset. Også der finner vi for eksempel Adam og Eva, mens man finner Atman og Jiva i Vedaene, som egentlig er akkurat det samme. De er and og sjel. Så Adam er anden, og Eva er sjelen. Og alle disse historier viser til at denne anden og vår sjel blir enten frakoblet fra hverandre på et visst punkt, eller at anden blir innkapslet av denne sjelen som forbundet seg med skapelsen. Så, og her er vi. Så vi er fanget i vår egen skapelse. Så vi kan egentlig si med dette at vi er fanget av karmaen som vi alle har skapt selv. Så det er kort forklart hvordan vi har havnet her. Også at det er selvsagt forbundet med karma som vi har skapt selv. Men hvis vi ser på karma, da kan det være viktig å forklare dette. Så, de fleste av oss forbinder karma med et slags straff på våre synder. Også mens vi ser på karma fra vår personlighet, som tar selvsagt alt personlig, da kan vi si at det er definitivt slik. Men fra vårt sjelsperspektiv, fra vår opprinnelige sjelsperspektiv, er karma absoluut ikke en straffelov, men en helberedende kjærlighetslov. I gamle dager, i forskjellige tradisjoner faktisk, ble karma noen ganger kalt faderens kjærlige korrigerende hånd, eller den kjærlighet som beskytter oss. Og det er det det er. Fordi uten den ville vi nemlig være fullstendig fortapt. Der finnes nemlig en orden i universet. En orden som gjør at universet har på en måte et sett med regler som er grunnlagt på et kjærlighetsprinsipp som vi kan enten følge, at vi kan enten være med i den, enten vi kan være tvert imot den. Vi kan gå tvert imot den. Og når vi følger disse lover, disse kjærlighetslover, så skaper vi harmoni. Mens når vi går imot disse lover, da skaper vi selvsagt en disharmoni. Så som vi nå sa nettopp, at vi er bærere av en guddommelig gnist, den åndsgnisten. Og denne kjærlighetsloven vi snakker nå om, er av samme natur som den guddommelige gnisten som ligger i hjertet vårt. Så vår åndsgnist er vår mest opprinnelige del, kan vi si, som tilhører en tilstand som tilsvarer samme harmonien av fred og frihet og kjærlighet som er andens fred og frihet og kjærlighet. Så vi har en komponent inni oss som er av anden, som tilhører anden, men som er fullstendig avskilt fra anden på grunn av vår karma. Så som sagt finnes det ved siden av en åndsgnist også en sjel. Mens vi har ved siden av vår sjel også noe annet, som er et slags, vi kan se det som et slags lager. Og dette er noe som er kallet for lipika. Det er veldig sannsynlig at det er et nytt uttrykk for mange, men
Dus ik heb er even verklaard op een wel enkel moment. Waar liep ik aan? Er had resultaten op alle handelingen, ook alle reacties, zo'n hadden een stoer påwerking op het zielstilstand, lagert in vorm van intrik. Dus we kan zien dat zo'n een minus, zo'n lagere, als om haar blie uittrekt met een krachtige reactie. Zo vooral verstaan hoe dan alle handelingen worden lager is, kan je denken dat wie bestanden gebruiken wel die meer energie. Je bij eerste handeling groen lacht op een wel die krachtige vullen. Een wel die krachtige intentie. Ook den energie en zo'n die gebruiken dan, dan kan worden behelpelijk, dan kan worden helbereidende, dan kan worden gevuld met sjaarlijkheid, men dan kan ook worden schadelijk. Vielt met eigen wilje, eller met massa bejaar, die waarhaft voor zichzelf. Zodat het redt het voor zichzelf, eller voor anderen. Zo, dat wie jeur kan dat waren zwaar egoïstisch, eller helpt u zelfisch. Ook met dat kan wie ook zeggen dat wie op een moment eten later het spoor af energie. Zo'n kan enten vangen ons, eller vrieren ons. Zo so, denne energie en trekker wordt pogaande situatie eigenlijk in den ene retning en in den andere retning. Zo, so, nor wie optaat of helbereiden van anderen, in stede voor ons schade van anderen, wil de energieën die moet daar in leven worden, waren het open herten, som lieten men meer meevullen zijn. Of ik kom met een toestand of het afslappe toestand kunnen eigenlijk zien. Ook daar het open herten, som met zijn levende hand, som werd met zijn levende hand accurat de som den andere trenger. Of dan weet dat wie ware fine vrijd, maar wie hier vrijd. Dat doet dingen om met wel die krachten verbinden, dat wie kan kun fine vrijd, maar wie hier vrijd. Ook dat samen scheer eigenlijk met zinnen. Nou, wie er ziente, zo schader wie situaties wie bevinden ons in. Waar primaire reactie en dat als los, ook wist wie denken liet op dat hoe dan de fungeren is, dan kan we zien dat wist wie reageren vernermd, wist wie reageren vernermd moet nu anderen, dat verzwaren anderen zijn. Ook die zo'n verzwaren zijn, blijft vernermd zelf, som je dat wie reageren verzwarende osso. Ook dat daar zelfs act al drie sluit. Ingen komen nu en wij met elkaar op dat elkaar red hele tijden. Voor die, naar alle wil haar red, daar is zelfs zacht altijd den andere soms daar veil op. De heer Schöner heel zeker wat slags situatie wie schaper op den moment, of wat de er wie je continu vangt die. Ook als wie schaper sliek. Met meer energie, om de sjaarlijkheid, om de zinnen, de goret in die dette liepika minnet, wie snak het om. Dat blijft schreven neer. Om wie huske de ette poelerik, dat blijft lager het, dat zit daar. Ook desom sjaar in denne zogkallet liepikaan, dat alle energetisch belastende hendelsen, voor de goede ogenhonden, registreer som onbewuste minder, som kan je als kunstkap, eller som kan påverken ons op het senere tijdspunt, en i dette livet, eller i det neste livet. Ook slik skapen vi ofte het resultaat som holder ons vanget i vår kortsiktighet. Men
Navi klarer å si i oss selv når noe skjer oss, når noen er kanskje ubehagelig mot oss. Så ok, det her som skjer meg nå er helt jævlig, men jeg lar det være. Jeg lar det være som det er. Det er helt greit. Det som skjer da er at vi slutter å reagere om og om igjen, og at vi bryter gjennom en ond sirkel, en ond krets. Og hvis vi gjør det, da har vi allerede løsnet oss litt fra nettet eller fra kretsen vi er fanget i. Og det som skjer da, at noe blir da slettet eller tatt bort fra Lipikaen. Vi har da på en måte løst opp en knute på det tøyet som holder oss ned i mørket. Og ikke bare det. Vi endrer nemlig også energistrukturen i oss selv. Vi blir mer åpne og begynner å se med mer omsorg. Og vi begynner å se lidende sjeler som trenger helbredelse i stedet for at vi ser uenighet. Vi kan se det at noen andre har smerter, for eksempel. Og vi gir helbredelse da i en form for nærvær. Fordi vi snakket om åndsgnisten før. Også fra åndsgnistens perspektiv er vi alle ett. Det er ikke noen forskjell mellom deg og meg eller noen andre. Vi er alle brødre og søstre, som det blir ofte sagt. Og dette er fra den opprinnelige åndsgnistens perspektiv. Hvis vi er der for den andre, for verden, for menneskeheten, det som skjer da øyeblikkelig, er at anden i oss responderer med en flyt. I denne flyten vet vi hva vi skal gi eller hva vi skal si, og så hva vi skal gjøre for å si det rette til noen andre. Og vi kan kjenne at det kommer ikke fra oss selv. Så da er det vår åndsgnist som taler til den andre for å vekke opp en strøm av kjærlighet. Og dette går helt forbi oss selv. Og det er en strøm som egentlig sier, jeg ser deg, og jeg gjenkjenner deg, og jeg gir av min kjærlighet. Det er mulig at dere har opplevd det med noen andre, når dere følte sånn nærvær, eller at dere var virkelig der i sånn ja, helbredende kraft, at den strømte egentlig gjennom dere. Så hvis vi lurer på hva det egentlig er, da kan vi si at de gamle gnostikene, også i de gamle vedene og i andre religioner og filosofier, at det ble kalt den hellige ånd, eller den livsgivende strømmen av Eufrat og Tigris. Det ble kalt den helberedende hellige strømmen, eller ordet, eller verbet. Alt oppstår fra. Og det er en kraft som ligger i naturen, som ligger overalt, som skaper kun harmoni. Og det er også en kraft som er til stede i oss når vi er uselviske, når vi gir oss. Så vi kan kalle det egentlig en medfølelseskraft. En type medfølelse som kommer med klarhet i sinnet og med en helberedelse for sjelen. Så vi snakker om en medfølelse som er en rensende og helberedende kraft som gir aksept og tilgivelse. Fordi medfølelse gir andre rom. Medfølelse tilstår at den andre kan være den de er. Slik at det beste kan komme frem. Og med dette, når vi står i dette, når vi gjør dette, da snur vi retningen. Vi endrer retningen. Når vi gir rom, når vi holder tålmodighet, omsorg og åpenhet, når vi
Rette slet haar jette open. Da wil vi møte alltid livet med så lite motstand som mulig. Og det skjer oss da. Det som skjer oss da går da gjennom oss. Og vi holder ikke lenger fast i det. Og så i stedet for å slåss, vi lar være. Og det som skjer da er at vi driver opp. Er å løse opp knutene som holder oss bundet til våre egne begrensninger. Så vi skaper vår, karmisk sett selvsagt, skaper vi vår egen eksistens ved å samle opp energien som glede, som sinne, som medfølelse, som jalousi, kjærlighet, og så videre. Så det gjør vi i livet vårt. Og vi skaper vår eksistens med de energiene som fyller sjelen vårt mest. Og så kommer dagen da vi dør, fordi det skal skje. Det er ingen av oss som kan unngå det. Og da kan vi lure på hva det er som skjer med den energien som vi har bygd opp. Den energien, den lipika-energien, eller den oppsamling, når vi dør. Denne energien er da ikke lenger fanget i kroppen, så det som skjer da, er at den møter anden direkte. Og så vi sa allerede at en and, den er kjærlighet, den er frihet, den er aksept, den er fullstendig åpenhet. Og da blir i kontrast med anden hver eneste handling vurdert i forhold til den kjærligheten og den sannheten som er både av anden og av åndsgnisten. Etter vi dør, eller egentlig ganske snart etter vi dør, går vi gjennom en periode med tilbakeblikk der hver eneste handling måles i forhold til livets kjærlighetslover, livets kjærlighetsstrøm. Slik løser vi sakte, men sikkert opp etter hver handling blir gjennomgått som en retroperspektiv. Og dette er forresten veldig vakkert symbolisert ved hjertets veiing i de egyptiske dødsboken. Og vi har et bilde av dette vi kan snakke om etterpå, om dere ønsker dette. Da kan vi vise det og kanskje si litt mer om det. Men nå skal vi bare fortsette med det vi snakker om nå. Det som er egentlig at vi kan snakke flere timer om bare dødsprosessen. Men i bunn og grunn handler det om at den energetiske identiteten vi har bygget opp gjennom livet brytes ned. Sakte men sikkert. Og så den går tilbake til en veldig primær form. Så på en måte kan vi si at vi, når vi dør, da dør vi en gang til. Men det er sakte men sikkert mer og mer til at vi har kommet til en fullstendig oppløsning. Og det som blir igjen av oss er et slags inntrykk. Og det er et grunnlag til et neste liv. Så vi kan se dette som blir igjen som på en måte et frø av oss, som plantes i en ny sesong, i et nytt liv. Og der i et nytt liv, eller nå i dette livet, møter vi situasjoner og mennesker som sammenfaller med det vi tidligere har bygget opp. Og da er det slik at talentene vi hadde, de utvikles på nytt. Samme talenter. Fordi vi gjentar og gjentar, egentlig for å komme til, ja, til lærdom, for å vokse. Alle mulighetene våre fornyes. Og sjansen til å gjøre en endring i livet vårt, kommer da tilbake igjen. Og da er det ofte sånn at vi blir kjent med de samme sjelene vi kjente i tidligere liv. Vi går ofte sammen over mange forskjellige liv. For å lære sammen, for å lære
met een andere, af een andere. Wie er karmisch knieten til een andere. Die we haar verbinden als karmisch met anderen. Men, zo konden we het niet lief als ze daar moeten we niet een chance. Ook daar is het zo dat we voor niet een chance hier lief. Men, we moeten ook glemmen dat we ook moeten niet een chance per dag of per ogenblik. Ook slik kan we gofra of schapen toen wij in de karma, til of schapen een karma som wieser een sjaligheidsbaseerd vrijheid, ook een moedstandsleusheid in alle situationen. Voor die wie kan ik leven uiten of schapen karma, de misverstoelse wie man denken, voor die man schapen altijd karma. Men waar is de man schapen? Als we klaar staan in een sjaligheidsbaseerde vrijheid en moedstandsleusheid, als we verzoeken dat, dan beginnen sjelen als zingen een nissang. Dan beginnen als zingen een zang om vrijheid, som we gradvis vinden in ons gnisten som ligger in hjerte. Ook naar denne zangen, naar denne stralingen, naar denne krachten, blir som een sjaligheid, naar den blir grundtonen in wat wezen, zo staan we in livets ström, dan staan we in den Jordaan, dan staan we in den Eufrat tot Tigris, in den Sjaap, eller in den klang. Og det som skjer da, at sjelen vår fornyer seg i en fred, og da det et rent lys som kan skinne inn i sjelen. Og dette et lys som ikke av denne verden. Og slik kan vår sjel komme fra sin karmiske, belastede, reinkarnerende tilstand til et nytt liv. Og slik kan sjelen finne sin frigjøring allerede før vi dør. Og når vi i en slik tilstand av indre fred og frihet, da døden, da når vi dør, en hjemkomst. Så kommer da etter en lang dag på hva vi kunne kalle et livets åker. Vi slipper da kroppen vår, og sjelen går da bevisst videre i en evig frihet som tilhører anden, fordi den har blitt igjen et uttrykk av anden. Og om vi ikke finner denne friheten i vårt liv, så blir sjelen og ansgnisten trukket tilbake i det grove materiet på en plass der kan vekse best, for å lære nye lekser. Til vi har lært å grunnlegge vårt liv på kjærlighetens kraft, som stråler fra ansgniskjernen i oss. Så i stedet for at vi grunnlagt på vår egoisme, som gjør at vi ønsker å trekke alt til oss selv. Så frigjøring ligger i frigjørende handlinger, som grunnlagt på en kjærlighetsstrøm som strømmer fra hjertet, som helbreder andre, og dermed oss selv. Så dette var i kort om karma og reinkarnasjon. Også det uendelig mye vi kan snakke om, men vi vil nå snakke sammen så at vi kan utdype noe omtrent dette temaet. Så sier jeg tusen takk for at dere lyttet, og la oss snakke om det her.